I tillegg har Rolla gjennom sin hjelperytterinnsats da hjulpet, hevet seg frem, eller støtet seg frem. Kollegaen min fikk en telefon fra Høyblokka, resepsjonen. Og samtidig så jeg at den hvite varebilen var på monitoren rett foran meg. Og det jo stort sett kun statsministeren og livvaktene som parkerer på utsida, men det jo daglig at det feilparkerte biler her som vi må jage bort fra området. Det ser ut som det en kar I vekteruniform som kommer ut av bilen. Jeg ser han har refleks på buksa, og det ser ut som han har en rund logo på armen, så jeg tror det en vaktserviceuniform. Og ser at han rolig forlater bilen og går. Vi begynner å leite I området rundt bilen da, for å se om han står I nærheten av bilen, men vi finner ingenting, det tomt. Mannen Kristoffersen leter etter har I mellomtiden kommet til en parkeringsplass ca. 300 meter fra Høyblokka og kjører bort I en grå varebil. Han blir observert av et vitne. Kjappeste måten å få den bilen fjernet på, det var å ringe vaktselskapet som den vekteren kommer fra, da, for å be de kontakte vekteren og få han til å fjerne bilen. Så vi zoomet inn på registreringsnummeret på bilen. Vi skal sende SMS til bilregisteret for å finne ut hvilket vaktselskap som eier bilen. Men med det samme jeg tar opp telefonen og har den I hånda, så Så kommer det et forferdelig drønn. Det altså en kolossal, tung basslyd I det drønnet som rister hele blokka. Så ble jeg kastet bakover I rommet. Hele bygningen ristet voldsomt. Stor rystelse I luft og bygning og alt. Omtrent som noen hadde slått en steikepanne med flatse rett I ansiktet på meg. Jeg husker et enormt lufttrykk. Og så hører jeg brannalarmen går. Griper fotoapparatet mitt og begynner å ta bilder. Legger merke til at hele fasaden på R4 ødelagt. Når jeg ser kantinebygget på Høyblokka, så skjønner jeg fortsatt ikke hva som har skjedd. Kikker inn mot det som var hovedinngangen og ser et krater I bakken. Og en motorblokk som ligger ved siden av krateret. Og tenker jo at faen, det bilbombe. Det som en gang var en resepsjonsområde, en foyer, det ingenting. Og begynner å lete etter, eller se etter mennesker da. Så tok jeg tak I direktelinja til politiet og fortalte at det var en hvit varebil som hadde gått I lufta. At vi hadde sett det som vi trodde var en vekter da. Jeg ser vinduet mitt, som et dobbelt vindu, bli revet løs fra vinduskarmen, og det detter I en samlet struktur inn I kontoret mitt. Og så går brannalarmen. For jeg da kom meg ut I fellesrommet fra kontoret.
Og det var jo bare et fullstendig kaos. Det var den underlige stillheten. Brannalarmen hylte og gikk, og jeg hørte hvert eneste klokkeslag. Men så var det bare grått og stille i tillegg. Det var veldig mye støv. Og så tenker jeg, ok, vi må ut. Og så tenker jeg at over gangen sitter Heide, hun på jobb, det vet jeg. Jeg må se at Heide til stede. Jeg så kontoret mitt, det var egentlig det jeg forundret over hvordan det så ut, for det var røyk, og det var støv, og det var totalt rasert. For da ser jeg hun står midt i rommet. Hun ser jo ganske fortumlet ut. Det var vi sikkert alle sammen. Hun sier at kom, nå må vi gå ut. Jeg ser jo at hun blør fra hodet. Og i gangen der sto det bokhyller, det sto skap. De var jo veltet, deler av dører og vegger var løst. Takplater, lysarmatur var kommet ned. Men vi holder omkring hverandre, vi støtter hverandre ut. Så kjenner jeg at Heide blir slapp i armene mine. Og så kikker jeg ned på henne, og da ser jeg bare det hvite i øynene på henne, og så hun siger sammen. Så jeg klarer liksom da å samle henne opp foran meg, sånn at jeg holder henne under armene sånn foran meg. Og så fortsetter jeg da å buksere oss ut til vi kommer ut i hovedtrappeløpet. Og Hans Petter spør om jeg kan hjelpe til, og da stopper jeg og gjør det. Og hun var ikke bevissthet, men det tok ikke lang tid, og så slo hun øynene opp og så på meg. Tom, sier hun. Jeg hadde ingenting i hendene mine, vi holdt hverandre i armen. Og så hadde vi de hindrene vi skulle forsere på vei ned, som ble bare verre og verre etter hvert som vi kom ned. Og trappetrinnene lå som sånne pianotangenter. Det var stødig å gå på, men vi måtte over persienner og vinduskarmer og alt mulig. Da vi kom ned i resepsjonsområdet, så det helt grått. Så står det en fotograf helt inn i kanten mot kantinen her. Og han bare ser jeg på. Sånn. Og så ser jeg han skal ta bilde. Så tenker jeg, ja, da ser jeg vel ganske jævlig ut da, siden han skal ta bilde. Underlig nok bærer jeg på meg kontorveska mi. Så jeg går jo da som en god byråkrat med papirene sine ut av bygningen. Jeg får ringt til statsministeren, og jeg tror jeg spør om noe sånt som, eller spør om, har du det bra? Og det forvirrer meg veldig, for da har jeg jo hørt at det en eksplosjon, men jeg skjønner ikke hvorfor han bekymret for meg. Så jeg forteller han at det har vært en stor eksplosjon i regjeringskvartalet. Og det egentlig når han begynner å fortelle om ødeleggelser og hvordan det ser ut der nede, og da snakker vi få minutter etter at bomben er sprengt, at det begynner å gå opp for meg omfanget av ødeleggelsene og hvor dramatisk det er. Jeg gir beskjed om at jeg setter kursen umiddelbart. Og på vei bortover Storgata får jeg ganske umiddelbart 2 politipatruljer etter meg. Var på stedet etter noen minutter. Så ga jeg en situasjonsrapport til operasjonssentralen. Ba deretter om å få bevæpningsordre fordi at jeg var sikker på at dette her var en terrorhandling, og at det kunne være flere gjerningsmenn og flere bomber i området. Jeg melder inn til AMK, jeg melder jo inn fortløpende hva jeg ser, og jeg ber nå også om katastrofevarsling av Oslo-sykehusene. Det jeg ser når jeg kommer ned i vognhallen, er at alle portene har falt ned, så vi ikke får ut bilene våre. Hovedbrannstasjonen blir rammet. Dette er utsikten, bare 200 meter fra bombekrateret. Cirka 4 minutter etter at bomba smalt, så var jeg på plass. Det er et uvirkelig syn som møter meg, kun noe jeg har sett på TV-en fra Midtøsten. Jeg ser store ødeleggelser på bygninger. Jeg ser bygningsdeler, glass i veibanen, og jeg ser ganske mange skadde og noen drepte personer. Det første tanken var at jeg må ringe hjem og si at det har skjedd noe forferdelig. At det har vært en terroraksjon, for det skjønte jeg at det måtte være. Og at jeg var i live, og at jeg skulle komme meg levende hjem.
Og når jeg skulle ringe, så var det nesten helt umulig. Jeg skalv sånn på hendene, sånn som dette. Jeg overrasket selv over hvordan kroppen min reagerte. Jeg prøvde å teste inn nummeret til familien min. Og det måtte jeg gjøre flere ganger, for jeg fikk det ikke til. På en sånn touchskjerm på iPhone. Og etterpå så prøvde jeg å ringe til politiet, men det var jo veldig vanskelig, men jeg fikk det til, men der var det ikke noe svar. Men så var det å gå mot nødutgangen. Og der så jeg at borte ved gangen så lå det bilder av tidligere statsråder i Arbeidsdepartementet. Helt absurd, men jeg stoppet opp og tenkte, skal jeg tråkke opp på disse statsrådene? Men jeg måtte jo bare gjøre det. Jeg ble gående og tråkke rundt der oppe og ta bilder. Etter hvert så gikk jeg ut på plassen. Der var det en veldig særegen stemning. Det rare at jeg husker det som en sånn vakuumstillhet. Hvor jeg nærmest kunne høre dokumentene som dalte nå bakken. Når jeg ser på videoene som jeg tok, så det brannalarmer, det sirener, smerterop, masse bråk. Men det blitt helt sjaltet ut i hodet. Der ute så jeg jo også at det lå mennesker som kunne behøve hjelp. Det første som møter meg når jeg kommer ut på plassen, det synet av en livløs og skadet person. Jeg tenker at denne personen har behov for førstehjelp og prøver å finne puls. Finner ikke noe puls, setter jeg i gang med hjertekompresjoner. Etter å ha kommet til 30 så kommer en av redningsmannskapene bortover der jeg står, og jeg spør om vedkommende ikke vil hjelpe meg å gi førstehjelp. Men han svarer at det ikke noe poeng, underforstått at det ikke finnes håp for vedkommende. I utgangspunktet skal vi prioritere de som skadde, men jeg opplever at alle som ligger rundt der ivaretatt av sivile eller forbipasserende mennesker, så jeg konsentrerer meg da om å få et overblikk over skadested. De største faremomentene, det så jeg raskt, det var langs fasadene, for der raset det glass, murstein, betong og deler av vindusrammer. De fleste jobbet derfor så langt de kunne fra de fasadene. Det et veldig ubehagelig sted å være. Det ramler ting ned langs fasadene, det kommer fra vinduene, oppover langs veggen. Espen Naumann gjør livreddende førstehjelp på en kollega som har blitt blåst ut av resepsjonen av trykkbølgen. Når jeg sørger for at den frie luftveier og puster, så går jeg over kroppen for å kjenne om det noen store blødninger, store ting som jeg må gjøre noe med der og da. Og kikker utover for å se om det mulig å få tak i hjelp. For jeg vil ha henne ut av området fort som mulig. Føles at det tar fryktelig lang tid. Til slutt så kommer det 2 polititjenestemenn løpende inn og hjelper meg å løfte henne opp og bære henne ut av området. Da. Når dere kjører Ullevål, registrer de på AMK. De registrerer hvem dere... Det hevet over tvil at sivilister her i regjeringskvartalet, den første fasen etter bomba gikk av, har reddet liv. 1, 2. På politihuset i Oslo det nå hektisk aktivitet. Sentralbordet sprengt. 3 ekspedienter skal ta imot en flom av telefoner. Blant alle tipsene det en som forteller at han har sett en mann i politiklær, hjelm og med pistol kjøre bort i en grå varebil. Han oppgir også bilens registreringsnummer. Tipset blir levert direkte inn til operasjonsleder her på operasjonssentralen, som leder politiets arbeid. Også operasjonssentralen overbelastet. Tipset blir liggende 20 minutter uten at opplysningene blir sjekket. Jeg sier på dette tidspunkt på sambandet at det ser ut som Beirut her nede. Her ble det en steinhard prioritering om båreplasset.
Vi må ikke glemme at vi forventet oss, når vi så høyblokka, kanskje flere hundre hardt skadet. Og på dette tidspunktet så hadde vi jo begrenset med ambulanseressurser. Så prioriteringen, triasjeringen som vi sier det, den var så tøff, så et menneske som vi tok inn i en ambulanse her på Høyesteretts plass, døde utåndet i det vi laster henne inn i ambulansen. Hun tok vi ut igjen, og legger på fortauet og erstatter med et person som har muligheten til å overleve. Nå kommer det ressurser hit etter hvert. Bare fortsett å ta godt vare på, så skal jeg se om jeg har flere plasser i byen. Ok, fint. Samles her. Hvis du klarer å sette deg bortpå den der stasjonen. Og så kom en telefon hjemmefra, fra noen gode venner. Har dere sett TV? Har dere sett hva som skjer i Oslo? Er ikke Hanne der? Og så prøver jeg da å få fram hennes nummer i telefonen min, og ringer, får ikke svar. Vi setter på TV-en og ser at det er kaotisk i Oslo. Hanne, datteren deres, er ferdig på jobben i Arbeidsdepartementet. Hun står og venter på en kollega når bomben eksploderer. Vi hadde vel ikke noe annet håp enn at nå kom det en telefon som kunne gi oss beskjed. Og det gjorde det jo ikke. Ja, det er Oslo politi. Er du der? Hallo, det er Oslo politi. Ok, hei. Oslo politi. Litt opp, ja. Det er noe man ser. Oslo politi. Det er inn til operasjonen. Bare hold det helt til de svarer. Hallo. Når jeg kom inn hit, så var det jo meget høy aktivitet. Allerede da så var jo telefonnettet overbelastet. Det var vanskelig for de som satt her å ta imot og viderebringe de opplysningene som kom inn fra publikum, fra hele byen. Fungerende politimester Sveinung Sponheim kommer til politihuset 20 minutter etter eksplosjonen. Vi tok tidlig høyde for en bombe 2 eller et annet scenario. Det som vi har i mente, og som vi har erfaring fra i sånne tilfeller, det at man må være forberedt på at det kan være en bombe nummer 2. Og der har vi med oss gjennom hele søksfasen i regjeringskvartalet. Vi er også utrustet for å ta oss av alle de andre trusler, også gjerningsmenn, som vi eventuelt måtte kunne stå overfor. Etter ca. 10 minutter fikk jeg melding fra operasjonssentralen om at det var melding om 2 nye bomber i regjeringskvartalet. Så jeg måtte trekke redningsmannskapene ut. Jeg vet ikke foreløpig hva som skjer også. Det er greit å trekke litt unna, så jeg får litt oversikt, og vi skal i hvert fall ha litt større sperringer her. Det er flere bomber, vi må trekke ut. Trekk ut! Trekk tilbake! Bare Tor Langli sammen med bombegruppa og sikkerhetsvakter er igjen på området. Men det er falsk alarm. Politiet bruker store ressurser på falske bombetrusler denne ettermiddagen. 30 minutter har gått siden eksplosjonen, og en operatør finner lappen til vitne som har sett fluktbilen. Hun ringer ham opp, og vitnet forteller på nytt hva han har sett. Den grå varebilen er nå 15 kilometer fra Oslo. Operasjonssentralen varsler på telefon om bilen til flere nabodistrikt, men bare ett politidistrikt sør for Oslo utplasserer patruljer. Fluktbilen kan fortsette uten å bli stoppet, mens politiet fortsetter søket i regjeringskvartalet. Jeg fikk tak i en som jobber på Orkrim, som jeg kjente igjen, og han ble sendt ned i vaktsentralen til regjeringskvartalet for å få ut mer informasjon. Han ble beskrevet som en mannsperson, iført en vekteruniform eller en politiuniform. Litt senere får Langli og beredskapstroppen opplysninger om varebilen, men de blir vurdert for vage til at det blir iverksatt tiltak. Regjeringskvartalet er nå klarert av politiets bombegruppe, og beredskapstroppen går inn i høyblokka. Oppdraget vårt var å ta oss inn i høyblokka for å søke etter mulige gjerningsmenn. Men i tillegg er jo jobben vår å redde liv. Jeg sto på knær, og overkroppen hang på noe. Og så spyttet ut tenner. Ganske mange. Det gjorde meg ingenting, egentlig.
Jeg hadde ikke noe smerte. Annet enn at jeg ikke kunne se. Så jeg turte heller ikke å bevege meg, fordi jeg ante ikke om gulvet var sprengt eller helt, eller hva som hadde skjedd. Så jeg begynte å rope om hjelp. Går etter lyd, anrope, prøve å høre om vi hører folk. I enkelte etasjer så er det høl i gulvet. I løpet av aksjonen så skjer det 2 ganger at aksjonsmenn går gjennom gulvet, men får tatt seg for å bli hengende fritt, og så kommer seg opp igjen. Det lignet på skritt som kom mot meg. Jeg ropte, er det noen der? Eller noe sånt. Det var ikke noe svar, og det bekreftet på en måte det jeg trodde, at nå skulle den endelige oppgjøret komme. Så var det noen som ropte, jeg hører deg. Det var et vanvittig lettelsens øyeblikk. Jeg ser at han har penetrerende splintskader flere steder. Vurderingen vår er da at han er kritisk skadd og trenger umiddelbar evakuering. Og i det tilfellet så vurderer vi at det må prioriteres foran det videre søket. Så det neste jeg husker da, er at jeg lå i en ambulanse. Og han ble kjørt til Ullevål. I høyblokka så finner vi 5 personer. Det er 2 uskadde, 2 litt mindre skadde og 1 alvorlig skadd. Etter hvert så brenner det mer og mer i R4-bygget, og vi er opptatt av å få slukt det. Da sender vi inn røykdykkere for å søke gjennom bygget og for å slukke brannen. Vi hadde jo ordre om å ta oss opp til 5. og søke til folk og lokalisere brannen, men det som er problemet og utfordringen med dette er at man må løfte på alt for å sjekke at det ikke er folk her. Og da er vi i 5. etasje. Dette er en stor sikkerhetsdør. Så etter at vi bare tok den i karmen og reiv den av for å spare tid. Så gikk vi da et lag til høyre, et til venstre og begynte å søke etter folk, og samtidig prøve å lokalisere brannen. Fra selve eksplosjonen så husker ikke jeg noe. Ikke engang lyden. Så sannsynligvis så har jo vinduet blitt blåst inn og truffet meg i skuldre og hode. Med en gang. Vi gikk jo hele tiden og skreik da, at vi var fra brannvesenet og prøvde å se om det var noe liv her. Hørte i hvert fall en stemme som drev og klynka litt, da. Og det var antageligvis her. Det jeg husker i ettertid, det er mer 3 stillbilder. Et første hvor jeg heiser meg opp i vinduet etter albuene for å se ut. Et hvor jeg ser ned på Grubbegata, som er dekket av skrot og vrakdeler. Og et siste hvor jeg ser 2 brannmenn i døra inn til kontoret mitt. Personen vi lokaliserte, han lå i hjørnet slik som her, da. Under en del planker mellom skrivebordet sitt. Vi har ikke noe båre tilgjengelig. Det vil ta tid, så Sverre tar da tak i en skapdør, river av den. Det er bare for at vi skal ha noe litt mer skånsomt å bære den på. Vi løfter han opp. Han var bevisst og klarte å hjelpe til litt selv. Setter den her, får lagt den oppå. Da var det bare å få han ut asap. Det er på en måte det jeg husker fra det som skjedde i R4. Fungerende stabssjef Einar Aas kommer til politihuset 1 time og et kvarter etter bombeeksplosjonen. Politistaben er fulltallig. Vi visste ikke hvem og hva vi sto overfor, og i tillegg så fryktet vi jo, ut ifra erfaring fra utlandet, et tilslag nummer 2, et sekundærangrep. Og i den forbindelse så ønsket vi å tømme
Oslo sentrum. Alle sammen, vi trekker en vekk, og vi drar til Hausmanns gate. Sentrum Østberg. Og I den sammenhengen så valgte vi også å la offentlig kommunikasjon gå for å få en naturlig avvikling av trafikken, og ikke en opphoping. Alle sammen, høre på politiet! Og la offentlig kommunikasjon gå. Da føltes skjorta klissvåt. I politistaben sitter beredskapstroppens rådgiver Helge Mehus. Han stiller 2 ganger spørsmål om ikke politihelikopteret må kalles inn. I forbindelse med politiaksjoner og oppdrag så er politihelikopteret en veldig god ressurs på overvåkning, som en overvåkningsplattform. Og I den forbindelse så etterspurte politihelikopteret I staben. Og det ikke annet å si til det egentlig, at det en glipp, og vi har tatt selvkritikk på det, at helikopteret ikke kom I luften den ettermiddagen. Politihelikopteret står på bakken på grunn av ferieavvikling. Politistaben fortsetter å prioritere arbeidet I regjeringskvartalet. De fortsatt uvitende om fluktbilen når den kjører ned mot brygga til Utøya. Boltemann tar med seg en stor koffert som han drar ombord. Og den lager jo merker I bakken, hvordan den så tung. Så går han og henter et børse, som han har pakket inn I en søppelsekk, og bærer ombord I båten. Boltemann slapp oss ombord. Hadde han sagt nei, så hadde vi ikke fått lov, men han sa ja, og da gikk vi alle ombord, og så reiser vi. 1 time og 45 minutter etter at bomben gikk av I Oslo, setter ferga kurs mot Utøya, hvor 564 AUF-ungdommer oppholder seg på sommerleir. Og så ser jeg at Torbjørn kommer kjørende mot kaia, og jeg har satt I gang masse folk I informasjonsteamet med å sette I gang med å koke kaffe og hente inn snacks fra kiosken og lage en god stemning her nede. Ombord Monica Bøsei, daglig leder på Utøya. Og på brygga står Trond Berntsen for å ta imot Breivik. Han øyas vaktmann på fritida. Og neste på en måte jeg registrerer av aktivitet at han politimannen og Monica og Berntsen står nede på plenen her nede og prater. Og jeg legger merke til på et tidspunkt at stemningen blir litt sånn amper, at det blir litt sånn anstrengt stemning. Så uten at jeg på en måte registrerer noe våpen eller registrerer noe mer, så hører jeg skudd og ser at skuddet blir avfyrt. Og jeg ser det på og ser at Berntsen og Monica faller om. Så jeg rygget tilbake, og så løper vi inn på toalettet, hvor vi prøver å gjemme oss inne I dusjen. Og da husker jeg at jeg gikk bort til verandadøra og åpnet døra og hørte veldig tydelig skudd. Og da ringte telefonen min, og rådgiveren min sa du må løpe ned båten nå, med et alvor I stemmen som var umulig å misforstå. Løp ombord, inn I førerhuset, og der ligger det en del mennesker, og de roper til meg, legg deg ned, legg deg helt flatt ned. Og får da beskjed om at det en politimann fra PST som har begynt å skyte. Han har skutt Monica, skutt Berntsen, at han kom over med båten, og at han har sagt at det kommer flere. Det kommer 2 til. Anders Behring Breivik skyter og dreper 2 ved hovedhuset og 1 ved grusveien. Han fortsetter opp bakken mot kafébygget og teltleiren. Det der de fleste ungdommene oppholder seg. Etter hvert så hører vi skuddet gå oppover mot kafébygget. Og da bestemmer jeg meg for å løpe mot båten, Torbjørn, hvor det står folk som veiver og sier at jeg må komme ombord på båten. Men det føltes overhodet ikke trygt. Jeg tenkte at han skal av øya igjen. Så jeg bestemmer meg for å løpe videre og løpe ut mot Stoltenberget. Og da ser jeg 2 mennesker helt I svingen
på plassen som går rett i bakken. Det ser nesten ut som de får støt. Og så kommer kapteinen på båten løpende mot meg og roper at jeg må løpe for livet. Så da snur jeg meg tvert om, og så løper jeg alt jeg har nedover teltplassen. Kapteinen på ferga den første som ringer politiet og varsler om skytingen på øya. Operasjonslederen ved Nordre Buskerud politidistrikt på Hønefoss tar imot samtalen. På grunn av innsparinger hun alene på vakt, og blir nå leder for politiets aksjon mot en av de største forbryterne i norsk historie. Breivik dreper 3 personer ved hovedinngangen til kafébygget. Så vender han blikket mot teltleiren, hvor flere 100 ungdommer befinner seg. Og han går veldig rolig. Da tar han opp en pistol, og så skyter han. Og da bryter panikken løs. Og mange av oss springer videre oppover inn i skogen mot kjærlighetsstien. Breivik skyter mot de nærmeste teltene og dreper 2 personer. Det full panikk. Hundrevis av ungdommer løper i alle retninger for å komme vekk fra kulene. 2 blir truffet og dør senere. Så går det kort tid før kapteinen også kommer i båten, og båten starter opp. Og da har jeg snakket med politiet, og båten begynner å kjøre. Det var jo da frykten virkelig kom, for min del. Når man sitter på informasjon om at det en politimann fra sikkerhetsmyndighetene som går rundt på Utøya og skyter, og at det kommer flere, da rives all grunnmur, all trygghet vekk under deg. Og da vet du ikke hva som venter, og du kan ikke utelukke noe. Etter å ha skutt utover teltplassen går Breivik mot trappa som fører inn til Lillesalen i kafébygget. Mange har flyktet, men flere igjen. Og så hører vi et par smell, og folk hyler, og så blir det litt sånn nervøs latter, da, litt sånn flau latter å være, oi, det var litt flaut at jeg hylet nå, tror jeg var veldig mange som tenkte. Men så kom det ganske hurtige smell igjen, da. Og da var det ikke noe nervøs latter lenger, da brøt ut full panikk. Og alle springer. Vi visste ikke hvem det var. Vi trodde egentlig det var kanskje noen AUF-ere som hadde tatt med seg våpen til øya. Jeg tok med meg en stein som bare for beskyttelse. Men jeg var ikke sikker nok på at jeg klarte å kaste steinen rett i hodet på han. Og så drev jeg og sjalv litt i hånda, og jeg ville ikke ta sjansen så lenge jeg ikke var 100% sikker på at jeg treffer han i hodet. Og når salen var tømt, så ser jeg på Lene som sitter på siden av meg, og hun hadde på en måte koblet helt ut. Hun var helt borte, og jeg fikk ikke kontakt med henne. Hun var så redd. Så da tok jeg henne bare i fanget, så ble vi sittende. Og på den tiden så trodde jeg det bare var vi 2 som satt her, pluss en gutt som satt her. En gutt på 15 år, og han satt og trøstet oss og fant på en historie om hva som skjedde. Bare sånn, jeg visste at den ikke var sann, men jeg satt og hørte på han og ble litt beroliget av det. Så kommer lydene mye nærmere. Og så hører jeg at det veldig nært, og veldig høyt, og veldig kjapt etter hvert inn her. Skuddene kommer fra Lillesalen, i rommet ved siden av Hanne. Anders Behring Breivik dreper 7 personer i dette rommet. Flere av dem gjemmer seg bak pianoet. Og så ser jeg han
kommer imellom de to skapene som står der 3-4 meter unna. Jeg ser at han hvit, og jeg ser øynene hans, så så jeg en rett i øynene. Og så at det var tomt blikk. Og så det ut som han hadde sammenlyttet tenner. Og så løftet han våpenet sitt mot oss, pistolen. Og da skjøt han først gutten som sitter på siden av meg. Så Lene, og så meg da. Så var det jo flere rundt meg, men de husker jeg ikke i det hele tatt. Og da ble jeg først truffet i lillefingeren, for jeg holder den frem sånn, fremover ansiktet. Så da ble jeg først truffet her. Og da trodde jeg at jeg mistet hele hånda, jeg trodde jeg mistet hele herifra. Og så blir jeg truffet her i armen. Og da ble jeg kastet rundt. For det var ikke ondt. Det var som å bli slått med et balltre. Det var bare veldig kraftig slag. Og når jeg blir skuttet i armen, så blir det så at jeg vrir på meg. Så jeg havner mer sånn. Da treffer jeg meg på siden i nakken. Så går det ut i nakken her. Og da knuser den tredje nakkevirvelen. Og da detter jeg ihop og har hodet her. Og ser kun gulvet som blir farget rødt, og litt av taket. Og da ligger Lene opp på brøstet mitt, og jeg fikk nesten ikke pust. Breivik dreper 5 ungdommer i storsalen før han går ut i gangen og dreper 1 person til. Han nærmer seg toalettene hvor flere gjemmer seg, men går ikke inn. De som har gjemt seg på medierommet hopper ut av vinduet. Og jeg var den siste som hoppet ut, og da tråkket jeg på den lista. Og det var jo vått, og det regnet, så jeg mistet grepet. Og da falt jeg ned her på grusen. Så ble jeg liggende i noen sekunder og summe meg. Og så løp vi ned, og det gikk veldig tregt, så da prøvde vi å skli ned. Etter skytingen i kafébygget prøver ungdommene å gjemme seg overalt på øya. Prablin Kaur flykter ned til pumpehuset. Men en av ungdommene får ringt og gitt en viktig beskjed til faren sin i Oslo. Faren er på dette tidspunktet i rommet til politistaben som rådgiver fra Politidirektoratet. Han gir telefonen til Helge Mehus i beredskapstroppen. Jeg spør hvor mange gjerningsmenn, om hun har sett han, om hun har sett våpen, eller om hun har sett at noen blir skutt. Hun har ikke sett noen av de tingene som jeg etterspør, men hun sier at det er en mann i politiuniform som skyter der ute, og at hun hører skudd. Med den informasjonen vi fikk, og måten vi fikk det på, så stod det ganske klart for meg at vi måtte reagere på den meldingen. Cirka 17:30 så får jeg en telefon fra mitt ko, som sier at de har mottatt en ubekreftet melding om at det foregår skyting på Utøya. Og samtidig så kommer en telefon i helsesporet, operativ leder helse, Bjørn Sveen, om at 50 kunne være skutt oppe på Utøya. Jeg sier til Terje, ta med deg dine og reis opp dit. Cirka 10 minutter etter de første skuddene på øya rykker den første politipatruljen fra beredskapstroppen ut mot Utøya. Og det regner, og det er kaldt, så vi trekker nærmere for å holde varmen. Og Håvard og jeg, vi setter oss helt inntil hverandre, med ryggen inntil veggen. Og så prøver jeg å ringe politiet, og jeg kommer ikke gjennom. Det er først da på en måte jeg mister fatningen da. Og jeg ringer til mamma og forteller at det er skyting her, og at jeg ikke vet om vi ses igjen. Og så blir hun veldig lei seg.
Ved siden av Prablin sitter Håvard Vederhus, leder i Oslo AUF. Han ringer også foreldrene sine. Når klokka hva var den egentlig av? Litt over 5:30. Ja. Så ringer Håvard, og han tydelig fortvilt. Og han sier at det noen som skyter på Utøya. Og parallelt med at jeg snakker med han, så begynner jo broren til Håvard å ringe politiet. Vi har veldig vanskelig for å bli forstått. Altså på 112 er de opptatt av at de har en vanskelig situasjon i Oslo. Og det virker som de ikke skjønner alvoret. Jo sa at bror min tuller ikke, dette ytterst kritisk. Så det var på en måte den forståelsen som gikk inn med en eneste gang. Rett ovenfor pumpehuset, hvor Prablin og Håvard Vederhus gjemmer seg sammen med 20-30 andre, ligger Dana Barsingi. Han har fått i oppdrag av faren å passe på søstrene sine, som også er på øya. Og jeg tenkte på dem hele tiden, hvor de er, om det går bra med dem, eller om hva skal jeg gjøre hvis en av søstrene mine ikke overlever det her. Hvordan skal jeg møte pappa da? En alternativ var ikke med dra hjem i det hele tatt, gå stikke av. Det peip veldig i ørene på grunn av kraftige skuddene. Og når jeg kommer til meg selv igjen, da, så innser jeg at det er bare jeg som lever, for at det er helt stilt rundt meg. Jeg hadde bare én plan, og det var å ringe. Ringe flest mulig av de som hadde makt til å påvirke hvor raskt hjelpa kunne komme. Så jeg brukte tiden på telefonsamtaler, først med politiet, Gry Larsen, Sindre Beyer. Den telefonen skjønte jeg at jeg måtte ta. Og Eskil sa hei Sindre, og så var han veldig oppskaka, var redd, og sa at det var vill skyting på Utøya. Og han sa at antydet om at det måtte være kupp på gang, men at vi måtte hjelpe og måtte sendes hjelp. Jeg fortalte de at Monica var drept, fordi de kjente Monica. Det var også en måte for de å forstå alvoret på. Og at her trengtes det hjelp så fort som mulig. Og da får skyting på Utøya et ansikt. Da forstår jeg noe av omfanget av at det faktisk er slik at mennesker er drept, at det ikke bare er noe skyting uten at noen er kommet til skade. Og for meg er Monica det første og det sterkeste uttrykket for brutaliteten, fordi hun er et menneske jeg har kjent helt tilbake til 80-tallet. Etter massakren i kafébygget krysser Anders Behring Breivik over teltplassen og mot Kjærlighetsstien. Han har til nå skutt og drept 25 personer. Alle sammen løper i forskjellige retninger, og vi løper opp skrenten og ned på Kjærlighetsstien. Og det er veldig mye forvirring, og etter mange forsøk får vi komme gjennom til politiet. Og han sier det er skyting på Utøya, og politiet svarer med nei, det er en bombe i Oslo. Og han gjentar seg selv og sier det er skyting på Utøya, og de sier igjen nei, det er bombe i Oslo. Så han bare legger på. Og det er mye forvirring, og vi prøver å trøste hverandre med å si at det skal gå bra, og holde hverandre i hendene og sitte veldig tett. Egentlig oppå hverandre. 11 ungdommer ligger ved Kjærlighetsstien på andre siden av denne bakken, uten beskyttelse. Nedenfor stien prøver andre å komme seg ned til vannet. Og når vi er her i dette området, så er det bare masse mennesker som åpenbart vil ned på samme sted og gjemme seg. Og da prøver vi på et eller annet vis å få organisert en kø, sånn at alle kan komme seg ned. Og så er det glatt fordi det regner, så jeg legger meg nesten sånn halvveis på ryggen med ei jente delvis oppå meg, og så aker jeg ned
nesten helt ned til vannet. Altså, det mennesker som gjemmer seg i alle sprekkene langs med hele her fullt med folk, og nede ved vannet det folk, og bak alle store og små steiner det folk. Det var masse mennesker som gjemte seg. Og her ligger det kanskje 3-4 stykker tett i tett inntil hverandre her. Og hun jeg er enig sammen med, hun skutt, så jeg prøver så godt jeg kan å stoppe blødninga fra brystet hennes. Vi ligger i en klynge oppå hverandre for å se ut som vi døde. Så ser jeg opp, ser at han står på toppen av skrenten og ser litt, han ser litt forvirret, men mest bestemt ut og ser litt rundt seg. Og så ser han rett på meg, eller føles som han så rett på meg i hvert fall. Og så sier han, hvor faen han? I sånn rolig, ikke roping, men sånn bestemt. Og da ser jeg ned igjen, og tror egentlig at han går. Men så hører jeg til venstre for meg at det begynner å smelle veldig høyt, og at det kommer nærmere og nærmere, og det smeller med et par sekunders mellomrom, men det kommer veldig fort nærmere samtidig. Så merker jeg at han står, eller jeg merker noen bein rett ved hodet mitt. Og jeg sier nei, ikke så høyt. Jeg tror ingen hørte det, så smeller det, og så blir alt svart. Og hele bakken forsvinner, og alt forsvinner, jeg er død. Etter drapene ved Kjærlighetsstien vender han blikket mot ungdommene i skrenten rett nedenfor. Og så kommer han hit og skyter ned på oss, og da det flere som blir drept og flere som blir skadd. Og vi bare prøver så godt vi kan å ligge helt stille. Du kunne liksom høre at folk både hoppet og datt ned fra berghyllene på begge sider. Du hørte mennesker som traff vann og som traff stein. Og at folk falt utfor og noen landet i vannet, men de fleste landet rett på stein. På ett punkt så det sånn at vi hører skrittene til Breivik som går. Da han relativt nært oss. Og vi hører også pusten hans. Den er veldig sånn intens. Det en slags væsing som av opphisselse. Og da blir det stille plutselig. Og så hører vi et ladegrep, og så kommer det en ny runde med skudd. Og så blir det stille igjen. Og plutselig så ser vi til venstre for oss, oppe der, at en mannskikkelse. Og på ryggen hans så står det politi. Og da skjønner vi at her er gjerningspersonen. Og vi løper oppover, og så hører jeg et skrik, og så blir det svart. Tarjei Jensen Bech blir skutt i beinet og ramler flere meter ned på steinene i vannkanten og blir slått bevisstløs. Han blir senere reddet av en privatbåt. I dette området dreper Breivik i alt 15 personer, og 9 blir alvorlig skadet. Men massakren ikke slutt. Breivik følger Kjærlighetsstien mot sør. Ungdommer flykter. Ved sørspissen skyter Breivik mot personer i vannet, og 1 drukner. Det har gått 17 minutter etter de første skuddene på Utøya, og den første politibilen med 2 tjenestemenn fra Hønefoss rykker ut. De bevæpnet og har verneutstyr. 1743 så sender jo Håvard 2 tekstmeldinger. Først så skriver han: politiet må sende helikopter med 6 ropetegn bak. Og så umiddelbart etterpå bare ett ord: Forsvaret.
Politiet i Oslo jobber med å skaffe helikopter fra Forsvaret. Men i påvente av helikopter rykker beredskapstroppen ut med 5 biler til. 26 tjenestemenn er på vei mot øya. Etter å ha vært på sørspissen dreier Breivik og går inn i skogen. Her blir 2 personer drept. Så går han mot skolestua, hvor 47 forskanser seg. Da var det folk overalt, egentlig. Da var det 4 stykker på det rommet her sånn. 3 stykker under senga, og en som lå halvveis under senga. Lå flere inne på det rommet her sånn, som også gjemte seg. Det lå folk på gulvet. Det satt folk fra Norsk Folkehjelp her, som trøstet folk på gulvet her. Inne på det rommet her sånn, så var det 17 stykker som hadde gjemt seg. Når vi kom på kjøkkenet, så var det 3-4 personer inne her. Ene gjemte seg i kjøleskapet, så vi var gjemt overalt. Du hører god del skyting, men så blir det en lite opphold. Det er nok til at det er noe som sier i huet mitt at her er det noe som skjer. Så jeg titter ut, ser en person gående rolig mot døra. Her skjønner jeg med en gang at det er ikke en ungdom som kommer, for han går for rolig til å være en ungdom. Og kommer mot døra, så da snur jeg meg og sier til dem i rommet at nå kommer han. Og da slipper jeg dørhåndtaket og tar hendene i gulvet sånn. Og da hører jeg han tar i dørhåndtaket, og så krabber jeg litt fremover, og da smeller det. Da er det 2 skudd som jeg hører veldig tydelig, og da løper jeg i andre hjørnet. Anders Behring Breivik går ikke inn i skolestua, men fortsetter mot hovedhuset for å hente mer ammunisjon. Vi er nå på tur opp Solhegda, og 22 så jobber vi nå hektisk i bilene med å få kontakt med Nordre Buskerud. Dårlig sambandsdekning gjør det vanskelig for beredskapstroppen å koordinere innsatsen med politiet på Hønefoss. Ingen av vi biler var veldig godt kjente på hvor Utøya var henne. Vi hadde en formening at det var langs Tyrifjorden, men vi hadde ikke noen nærmere kunnskap om stedet. Hønefoss på sin side vet ikke hvor mange som er på vei fra Oslo. At de bare kommer i biler og ikke bruker helikopter. Og så ringte Håvard politiet igjen og spurte om de var på vei, og da hadde det gått en stund. Da begynte klokken å nærme seg 6. Og Håvard fikk til svar at politiet var på vei på alle mulige måter, at de kom både med bil og båt og helikopter. Så på et tidspunkt sånn 5:10 eller litt senere så får vi en melding der han sier at politiet er på vei på land og i lufta på alle måter. Og det gjorde jo at vi for så vidt fattet håp om at nå hadde de fått beskjed der ute, i hvert fall om at en var på vei i helikopter. Ingen helikopter er på vei, men første politipatrulje fra Hønefoss med 2 tjenestemenn kommer nå til brygga til Utøya. Oppdraget er å observere. De tar seg ikke over til øya på egen hånd. Noe senere sjøsetter en annen politipatrulje fra Hønefoss en politibåt ca. 7 kilometer unna. Planen er å kjøre båten til brygga, plukke opp de 2 politikollegaene og så ta seg over til Utøya. På grunn av dårlig kommunikasjon kjenner ikke beredskapstroppen til disse planene. Politistyrker fra Oslo og Hønefoss er på vei mot Utøya uten å kjenne til hverandres planer. Ved Kjærlighetsstien våkner Marte Fevang Smith, som ble skutt i hodet. Jeg tror jo som sagt at jeg er død. Så når jeg våkner så skjønner jeg jo egentlig ingenting. Prøver å holde meg selv fra å få panikk, så jeg ligger veldig lenge stille og
hører på regnet, det regner ganske kraftig, og prøver å synge en sang mens jeg ligger stille, og for å holde meg stille bare inni hodet mitt. Etter ganske mange forsøk så klarer jeg å reise meg opp. Og ser da noe jeg skulle ønske jeg slapp. Flere ungdommer ligger helt døde og helt stille. Selv om jeg vil i sikkerhet, så er det vanskelig å gå fra dem. Det er 10 stykker som blir liggende igjen, inkludert min beste venninne. Anders Behring Breivik er nå tilbake der han startet. Han kaster 2 røykgranater ved hovedhuset, før han går ned til brygga og skyter mot de som svømmer. Og mot AUF-båten Reiulf med flere ungdommer ombord. Men ingen i båten blir truffet. Så hører jeg på en måte at skudda kommer nærmere. Og tenker at nå er det sånn nå eller aldri, nå må jeg bare svømme. Så da var vi en liten gruppe igjen som la på svøm. Og jeg husker veldig godt at hele øya var lyst opp i sånn oransje skjær, og at det var skyting mot oss, mot de som satt i båten Reiulf, og at han var veldig, veldig nærme. Flere ganger underveis var vi sikre på at dette her aldri kom til å gå. Men når vi var over halvveis, så følte vi i hvert fall at vi var utenfor skuddfare. Breivik nærmer seg kafébygget igjen. I storsalen ligger mange døde, og blant dem Hanne Hestønes. Det er ikke noe bevegelse. Jeg hørte bare skudd andre plasser på øya. Men det var det jeg lå og hørte på. Og så hørte jeg surkling og drypping. Det kan være drypping fra blod, men det kan godt hende at det var drypping fra regnet som drypp fra vinduene som var åpne utenfor. Breivik går ikke inn i storsalen. Han plukker opp en mobiltelefon i kiosken og setter kursen mot Stoltenberget, nord på øya. 38 minutter etter de første drapene ringer han politiets nødnummer. Han kommer fram til operasjonssentralen på Hønefoss og rekker å fortelle at han ønsker å overgi seg før samtalen blir brutt. Drapsmannen fortsetter mot Bolsjevika og Stoltenberget. Mari Åby West har sammen med flere andre lagt på svøm, men mange er igjen. På nordspissen dreper Breivik 8 personer. Vi er nå på tur ned Solhøgda. Vi har da switchet over på sambandet til Nordre Buskerud. Og vi begynner å få inn bruddstykker av den sambandstrafikken som de har. Men det er veldig dårlig sambandsforhold her, slik at det er veldig vanskelig, til dels helt umulig å lese hva som blir sagt. En av bilene lykkes likevel å få kontakt med operasjonssentralen på Hønefoss. Uten at det er en gjennomtenkt plan, blir de enige om å møtes ved Storøybrua, 3,6 kilometer fra Utøya. Ikke ved Utøya brygge, som er nærmest. Så får jeg oppdatering fra mitt co. Vi får da en situasjonsforståelse på at den motstand som vi kan stå overfor når vi kommer fram, det er 3-5 gjerningsmenn som er utstyrt med 2-hånds våpen, med kikkertsikte og mulig sprengstoff. Breivik vender igjen og starter på kjærlighetsstien. Den snor seg langs hele nord- og vestsiden på øya. Han nærmer seg pumpehuset. Vi var blitt enige om at nå var det ikke lov til å ringe noen.
Vi kunne bare sende meldinger, og vi kunne bare hviske. Vi skulle ikke lage lyd. Og da klokka ble nok etter 6, så sendte vel du en ny melding til han og spurte om det kommet helikopter nå da? Og da svarte han at nei, det ikke kommet helikopter. Vi må ha helikopter. Vi må ha det nå. Og det var jo bakgrunnen for at du på nytt ringte opp politiet. Så fikk vi bekreftet det fra den kvinnelige operatøren at ja da, helikopter på vei. Så spurte du, ja, men det virker jo ikke som det sant det. Har Nordre Buskerud helikopter da? Nei, sa det har ikke helikopter. Det bare ett politihelikopter i Norge, og det på vei nå. Ellers så får du ta det rolig og samle familien rundt deg. Det var liksom den siste meldingen vi fikk fra politiet. Jeg kommer til Storøya som siste bil fra oss. Når mannskapet og mine kom til stedet, så hadde ikke båten fra Nordre Buskerud kommet. Så eneste som fokus for oss da, var også å prøve å komme seg ut på øya fortest mulig. Det vil si at vi prøvde da å få tak i båter på båthavna her, som vi kunne bruke. De prøver også å hoppe ombord og prøver å tjuvkoble båter som ligger i havna her. Vi var en del personer her som lå litt sånn oppå hverandre. Og da bestemte jeg meg for at hvis det skjedde noe her, da, så skulle jeg spille død. Etter en stund så ser vi en mann som kommer ruslende bort i siden, og da legger alle seg ned. Og så hører man at noen kommer gående, og man hører at det kommer derfra. Han stopper plutselig ved pumpehuset og ser ned der. Han sa at hei, jeg fra politiet, og jeg her for å evakuere dere. Vi har en båt bortover der et sted. Og så går en jente opp til han og bare, har du legitimasjon? Og det han gjør å ta rifla si og skyter henne rett i hodet. Og da tenkte jeg at da var jeg sikker på at det var over. Tenkte jeg skulle kaste stein rett i hodet på ham, og så ser jeg bak meg, og så ser jeg hvor mange som med oss i gresset her, og da måtte jeg velge mellom dem som var her og dem som var nede ved pumpehuset. Og han fortsetter jo å skyte og skyte. Og jeg jo veldig sikker på at jeg kommer til å dø nå. Og det sluttet ikke da. Han skjøt og skjøt og skjøt, og så han ladet flere ganger, og jeg prøvde å telle skuddlydene. Og så ble det stille. Man hørte bare vannet som traff steinene og regndråper. Så kommer båten fra Nordre Buskerud, og vi begynner da å laste ombord. Vi laster ombord det antallet som båten registrert for. Men på grunn av at vi tungt lastet i forhold til utstyret, så blir den båten lastet for tungt. Det vårt ansvar, det mitt overordnede ansvar, og det et ansvar for alle mannskapene mine om at den ble lastet for mye. Samtidig, og det den viktigste grunnen, at vi har situasjonsbildet i bakhuet. Vi ønsker å være en så sterk styrke som kan gjøre en så god jobb så fort som mulig når vi går i land. Det går ikke fort. Gummibåten overbelastet. Jeg hadde veldig mye blod på meg. Og så lukket jeg den igjen. Og så gikk det kanskje noen sekunder, og så
turte jeg vri hodet litt mer, og da så jeg 2 av vennene mine som var helt livløse. Jeg skjønte at de var døde. Vi hørte aldri mer fra han. Vi sendte mange meldinger til han, men det var slutt på respons fra han. Og så hørte jeg nye skudd på øya, og da tenkte jeg at nå må jeg bare svømme. Hvordan det mulig at det kunne ta så lang tid? For vi satt jo og fulgte Håvard egentlig i 40 minutter. Og vi så på en måte livet hans glippe ut mellom hendene vårt, sakte, men sikkert, uten at vi kunne gjøre noe effektivt for å forhindre det. Det var veldig mange mennesker som sto på sydspissen og veiva med armene og skreik kom og hent oss. Og da sier vi bare hold dere i ro, vi tar dem lengst ut i vannet. Hold dere i ro. Fordi der og da så anså vi de som svømte langt ut for å være i større fare enn de på land, ut fra hvorfor man tenkte sånn. Det ikke så godt å si, men det var det vi Han tar nok bare noen valg i en sånn situasjon. Altså, du har ikke tid til å tenke så mye. Det vi gjør 2 jenter som svømmer sammen, og dem tar vi opp foran på båten. Som vi drar opp i båten, og de løper rett og gjemmer seg bak setet mitt her. Jeg ser flere døde. Ned her så ligger det en jente her, som ikke ser ut til å ha blitt skutt noe sted i kroppen, men hjertet slår fortsatt. Og jeg tenker at hun kanskje bare i sjokk. Så jeg går ned på huk og prøver å prate henne, men hun svarer ikke. Og så jeg løfter henne og prøver å risse litt på henne og prate med henne. Og så stopper plutselig hjertet henne, så hun puster ikke mer. Så jeg legger henne ned igjen og lukker igjen øynene på henne. Og ber en bønn for henne. Jeg kommer rundt hjørnet og ser at det ligger flere døde her. Flere bekjente også, som jeg kjente veldig godt. Og det var vanskelig å tråkke rundt her. Da lå så mange her. Bak der var det flere lik over hverandre. Man hadde prøvd å løpe derifra. Det veldig mange oppå hverandre. Så finner en som fortsatt lever her, og en som fortsatt levde borti der, og en til borti hjørnet der, og prøve å legge press på sårene og ta noe der. Og jeg hadde ikke noe klær igjen på meg som jeg kunne bruke. Så jeg brukte klær som lå igjen rundt her, og når jeg var tom for det, så tok jeg klesplagger som de døde hadde på seg, og rivde dem i stykker og brukte dem. Av dem som var på plattformen her, så overlevde bare én. Eller en som fortsatt lever, og hun jenta som var på fjellhylla der. Resten, det lå lik overalt, og ingen overlevde. – 14 ungdommer blir drept ved pumpehuset. Breivik fortsetter oppover kjærlighetsstien og kommer opp på en høyde hvor han har god sikt til fjorden og alle båtene. Det som skjer når vi kommer hit, det at her ligger den tredje jenta i vannet og svømmer, som vi kjører bort til. Det omtrent akkurat her. Og i det vi drar hender opp i båten, så
så kommer det en vannsøyle rett ved siden av båten. Og da skriker jeg bare, han skyter på oss, og Oddvar hiver seg over gassen, og vi gjør en stor bue utover i fjorden, vekk fra øya, for å komme oss bort. Breivik nærmer seg igjen stedet på Kjærlighetsstien hvor han drepte 15 ungdommer første gang. Tonje Brenna gjemmer seg fremdeles. Og vi begynner nesten å tro at det kan være over. Før vi hører skyting igjen. Det kommer et helikopter som gjør det både vanskelig å høre hvor lyden er, men også hvor langt unna vi er skytinga. Og prøver egentlig bare å ligge helt stille og telle skudd, og prøve å høre hvor lyden beveger seg, men jeg tror jeg sluttet å telle når jeg kom til 200. Jeg klarte ikke å telle lenger. Vi hadde jo dratt ut for å se om det var folk som hadde lagt på svøm fra nordsida av Utøya her. Men så vi da en ung mann i bar overkropp som stod og fekta i armene. Så vi dro inn her, og så var det da flere som var fysisk uskadd som vi fikk ombord. Noen var veldig urolige. Men vi fikk roet dem ned da. Og så sier Dana, det ligger en til, han lever. Som lå helt inne ved pumpehuset. Så Dana og jeg gikk for å hente han. Han levde da vi klarte å bære han ombord i båten. Fikk lagt den på setet bak i båten her. Og så sa jeg til Dana, men nå må du også komme, nå må vi dra. Men det var helt uaktuelt for Dana. Han ville ikke bli med. Han skulle se etter søsken som var på leir her inne, som han ikke visste hva hadde skjedd med. Så det var ikke mulig å få overtale Dana til å bli med. Og da måtte vi bare dra. Dana finner begge søstrene sine senere på kvelden, og de er begge i live. Politibåten fra Nordre Buskerud har stoppet. Det er vann i bensinen. Beredskapstroppen tar over en privat båt som har blitt sendt av det lokale politiet lenger sør. Senere går 4 over i Oddvar og Lill Hege sin båt. Den gjør stor fart. Når vi da sitter i båten og er på vei inn mot øya, så sier jeg det at det er en stor sannsynlighet for at noen av oss kommer til å bli skutt. Men da skal vi andre fortsette. Så fokuset til de som satt i båten, det var å gå inn og krige og vinne den krigen. Så får vi jo beskjed om å holde oss veldig lavt i båten når vi går inn mot brygga. Vi var nok veldig klare på at han kunne skyte på oss. Men allikevel så stolte jeg så veldig på den som satt foran i båten med skjoldet, at jeg regnet med at hvis vi ble beskutt, så skjøt de tilbake. Så jeg hadde aldri i verden snudd hvis jeg hadde blitt skutt på vei inn. 66 minutter etter at Breivik skjøt de første skuddene, går de 4 første fra beredskapstroppen i land. De løper nordover på øya. Samtidig beveger Breivik seg mot sørspissen. Han har ringt politiet for annen gang og sagt at han vil overgi seg til lederen i beredskapstroppen. Men det skal vise seg at han heller ikke nå er ferdig med å drepe. Og mens vi satt her, så jeg at han kom gående ned. Han har det ikke travelt. Han går med rolig skritt. Og han spurte, har dere sett den? Har han vært i nærheten? Men det var akkurat måten han sa det på. Og det var på en måte hele holdningen som viste at han var ikke interessert i svar egentlig. Det var på en måte bare et spill. Og før vi fikk sagt eller gjort noen ting, så begynte han å skyte. Jeg vet ikke, og da var det egentlig bare å legge seg ned og prøve å beskytte seg selv. Politiet i neste båt hører skudd og ser kulenedslag i vannet fra sørspissen. De velger å løpe sørover. Gruppen består av 4 tjenestemenn fra beredskapstroppen og 2 fra Hønefoss.
Jeg vet ikke hvor mange skudd som ble avfyrt før det første skuddet streifa kneet mitt her. Og så det andre skuddet traff litt over høyre håndleddet. Og når jeg så, og det var ganske store skader, så forferdelig ut. Det andre skuddet, det var i skuldra, og det traff inn her. Siden det var en ekspanderende kule, så lagde det et svart krater som tok med seg masse av muskulaturen og skulderleddet mitt. Og så la jeg meg ned. Og det var da jeg kjente et enormt trykk, så dyttet hodet mitt ned mot steinene. Og et veldig pip i høyre øre. Og det var da jeg fikk det skuddet her. Som heldigvis så viste han tanna som ble stoppet på visdomstanna. Og jeg bare håper at det skal gå over så fort som mulig. Og jeg satt og tenkte kanskje at hvis jeg puster rolig, at han tror jeg er død. Men jeg greide ikke, for jeg begynte å hyperventilere. Og på grunn av såret her, så hadde jeg så mye blod i munnen. Så det var, jeg hørte på en måte, det var akkurat som en veldig ekkel lyd. Så ble jeg liggende der en stund, helt til jeg fant ut at han faktisk hadde gått. Til sammen ligger 5 drepte og 5 hardt skadde igjen på sørspissen. Nede på hjørnet her sånn, så samler vi oss litt og sikrer oss. Her står vi cirka et halvt minutts tid, før vi ser en bevegelse på en person som kommer gjennom skogen her. Og han blir anropt umiddelbart. Og vi følger på han i hurtig tempo, og vi påtreffer vedkommende gående mot oss her. Da er det åpenbart ut fra kroppsspråket hans at han overgir seg. Han går med armene rett ut til siden og håndflatene fram mot oss. Han blir anropt om å stoppe og gå ned på kne, hvilket han ikke etterkommer. Og han kommer da ut, slik at vi får bedre lys på han, og ser at han har pakker foran på magen sin, og at han har en vest på seg. Det er også en hvit ledning som går fra vesten hans og opp i armhulen. Og summen av det gjør at vi oppfatter det som en bombevest. Vedkommende blir umiddelbart anropt og får beskjed om å stoppe. Og hvis han ikke stopper, så vil han bli skutt. Etter hvert så etterkommer han pålegget om å stanse. Og han blir raskt overmannet av oss og lagt i bakken og pågrepet. Breivik arresteres ca. klokka 18:34. 1 time og 13 minutter etter at han avfyrte de første skuddene. Med fare for sine egne liv har sivile plukket opp ungdommer i vannet i nærmere en time. På land har andre tatt imot nedkjølte og skadde. Men helsepersonell får fremdeles ikke lov til å ta seg ned til fjorden eller ut på øya. Politiet mener området ikke er trygt nok. Så mine mannskaper går hele tida på den dilemma eller utfordring i forhold til det å bekjempe eller finne og nøytralisere gjerningsmenn, kontra det å ta seg av de skadde som man går på over hele øya. Ungdommer gjemmer seg fremdeles. De stoler ikke på noen. Først så kom det en politibåt med 2 bevæpnede politimenn. Men vi visste jo ikke om det var de som var i båter som skulle ta oss. Vi visste ikke om det var de som var i helikoptere som skulle ta oss. Vi visste ikke om det var bedre på land. Vi visste ikke om det var verre her enn noe annet sted. Og så kom det 2 sivile båter til slutt, og da tenkte vi ok, nå er det trygt å bevege seg. Kjør til Sporøya med båtene! Alle båtene til Sporøya! 20 minutter etter arrestasjonen får helsepersonell slippe til på brygga til Utøya. Vi fikk på en måte pasientene rett inn i det vi kom ned her og måtte begynne å jobbe med en gang. Det som kanskje gjorde størst inntrykk på meg her var
Det synet som møtte oss med alle småbåtene, det virket nærmest som en armada av småbåter hvor det lå skadde ungdommer, skadde og uskadde. Evakueringen den var tenkt å foregå som en luftbro, mens vi som var her skulle foreta en stabilisering og prioritering av de pasientene som kom i land. Men vi rakk egentlig aldri å organisere noe skadested sånn som man skal gjøre det etter boka. Helsepersonell får ikke lov til å ta seg over på øya. Politiet leter fremdeles etter flere gjerningsmenn og må selv ta seg av de sårede. Her inne ser vi flere døde, og inne i hjørnet til venstre så er det en jente som beveger på seg. Vi velger å prioritere søket mot høyre her først, for her har vi ingen oversikt, har vi ingen kontroll ennå, og vi hører det stor aktivitet fra korridoren og toaletten innenfor. Vi hører det mye mennesker der. Vi varsler at vi er fra politiet, og ber de komme fram, så kommer de fram hit, og vi samler de i korridoren. Vi tenker at foreløpig er korridoren det sikreste stedet de kan være. Og her kan vi beskytte dem. Vi får informasjon fortløpende fra ungdommene vi prater med, at her har det vært flere gjerningspersoner. Etter hvert som vi åpner dører, så kommer det folk fram som har gjemt seg her tidligere. Så fra denne døra kommer det 3 stykker fram. Denne døra skyter vi opp, og her er det tomt. I dette rommet her så er det flere døde. Det flyter av blod. Folk ligger samlet, skutt. Og midt blant disse, i kroken her borte, så ligger det jenter som er i live. Jeg spør ungdommen om det er noen som har bakgrunn med førstehjelp. Og da er det en jente som melder seg. Og da sjekket jeg sårene mine og så på meg og sa til politiet at jeg kom til å overleve, men jeg måtte ut med en gang. Jeg måtte på sykehus og ha hjelp med en gang. Og hun hadde jo rett, for når jeg kom på sykehuset så var halsen min veldig opphovnet. Og hadde jeg ligget lenger så hadde jeg kveldes. Men i det de bærer meg ut, så snur han seg, så han kommer i en vinkel der jeg ser alene. Jeg så ingen andre rundt henne. Jeg så kun henne. Og jeg så ingen skader på henne. Jeg så ikke noe blod, så ingenting. Hun bare lå rett opp og ned og så ut som hun sov. Hun var veldig fin. Om kvelden søker politi fra flere distrikt gjennom øya for å sikre den og for å få en oversikt over hvor de omkomne ligger. I andre etasje i hovedhuset sitter Anders Behring Breivik i politiavhør. Det å komme ut i gatene i Oslo-natten var nesten ikke til å forstå, for det var en by som ga inntrykk av å være beleiret. Det var politisperringer, tomme gater og dystert og mørkt. Jeg satt i en bil med skuddsikker vest med hjelm, egne sikkerhetsutstyr. Og så kom jeg til Ullevål sykehus, og der var det en form for lys. Det var leger, det var sykepleiere, det var fra mørket inn i lyset, og det var fantastiske mennesker som hadde tatt imot så mange pasienter. Det var en profesjonalitet, det var en omsorg for de som var skadd, som hadde kommet, men også for meg. Men på Ullevål sykehus begynte jeg også å forstå alvoret på Utøya. At det også var stor fare for at de tallene som da man opererte med fra Utøya når det gjaldt antall drepte, var alt for små. Og så kom jo da departementsråden og statsråden
De sa det at Hanne var så nær bomben. Fordi hun skulle stå akkurat der som hun sto. Og da skjønte vi at Hanne var død. Trøsten er at Hanne har ikke forstått, sett eller hørt noe før hun er død. At hun har sluppet lidelser. Hun har sluppet å være redd. Når det gjelder akkurat hendelsen, så er jo kanskje det vi trøster oss ved der. Om natta blir Utøya delt opp i 5 soner, og en helsearbeider med polititjenestemenn som vaktmannskap gjennomsøker hver sin sone for å være helt sikre på at de har funnet alle som er i live. Når vi går ut fra hovedhuset, så er det jo fortsatt uklart om det er flere gjerningsmenn på øya. Jeg får beskjed om å holde meg helt i nærheten av en politimann, som da har ansvaret for meg på den turen. Når jeg kommer hit, så ser jeg at det er noen mennesker som ligger sammen i en klynge. Jeg går bort og gir tegn til politiet om at jeg må skru på hodelykta, så jeg får noe arbeidslys. Og så sjekker jeg hver og en. Sjekker om de puster, kjenner på huden og ser på øynene deres. Lytter etter respirasjon. Og finner ut at her er det ingen overlevende. Så sammen med en politimann så dekker jeg da til de kroppene som ligger her. Det som gjør størst inntrykk er jo at det er veldig unge mennesker som ligger sammen. I tillegg så ringer mobiltelefonene. Du ser at telefonene lyser, og at det ringer konstant. Og man kan jo anta at det er deres foreldre som prøver å få tak i dem.